Takk, dirigent og kjære landsmøte. Jeg vil takke Per Arne først for et fantastisk flott innlegg. Jeg synes det synd at en så god taler skal nå snakke for et nesten tomt storting og ikke for store forsamlinger i Tønsberg og resten av landet. Men det er inspirerende å høre på Per Arne, og jeg tenkte med en gang når han fortalte om hvordan ting var før, og hvor FRP møtte motbør når de foreslo endringer, og hvor logisk det ble i dag. Så jeg faktisk for meg, jeg om 10 år, når Per Arne forteller om den tiden da var fylkesmenn i Norge, og hvor latterlig den tiden var i 2009 og bakover, når fylkesmennene overprøvde kommunestyrevedtak og blandet seg inn om et naust skulle være 5 meter bredt eller 6 meter bredt, og dette har satt en byråkrat og bestemt det. Så jeg ser for meg Per Arne om 10 år, ler litt, og sa ler med han, og han forteller at sånn var det bare for noen få år siden. Og så sier han at det er nok ingen som vil tilbake, heller ikke Audun Lysbakken, og så ler folk videre, ja, helt sikkert ikke. Jeg er sikker på at dette blir utfallet. FRP vil noen gang være forutsitt tid på et område med å ta vekk den urimeligheten med at fylkesmannen sine byråkrater skal overstyre folkevalgte organ. Men det er en stor utfordring for oss som er ordførere i dag å forholde oss til fylkesmannenembetet og den situasjonen. Så jeg gleder meg til Per Arne kan holde den talen når dette her er vekke. Så må jeg korrigere litt årsmeldingen til sentralstyret. Der står det at Kompol har et ansvar i å ivareta våre 13 ordførerkommuner. Jeg rekner med at alle i sal vet at vi nå er blitt 18, og at vi skal være synlige i fremtiden. Vi har etablert oss et eget nettverk som får taletid og forslagsrett her i sal, så det er vi veldig glad for. Men jeg håper vi retter opp til neste gang og skriver at vi er 18 og ikke 13. Og programmet som vi i dag behandler er et godt program for oss ordførere. Ikke bare oss i Fremskrittspartiet, oss 18, men for alle 430, så vil programmet bli et godt valgprogram. Og jeg håper at stortingsflertallet i den neste perioden vil la alle landets ordførere få styre et annet stortingsflertall enn det vi har i dag. Jeg er spesielt glad for at man skal forenkle inntektssystemet og forenkle hverdagen for oss. Det er jo ikke enkelt å forholde seg til dagens inntektssystem, som er så komplisert og så vanskelig. Det blir jo sagt litt på fleip at det er kun 3 stykker i hele kommunaldepartementet som forstår systemet, og det tror jeg nesten er tilfelle. Så vi gleder oss til den forenklingen. Mindre utjevning skal komme. Det skal bli mer egne skatteinntekter og egne verdiskapningsmidler skal bli igjen i kommunene. Da synes jeg er fantastisk flott at kommunene skal klare seg på egne inntekter og ikke være avhengig av staten sine gode midler som de sender tilbake. Da synes jeg er bare tull. Og så er jeg glad for at utjevningen mellom kommuner skal reduseres ned. Det er jo frustrerende for meg som er ordfører i Austevoll å se på tabellene at våre innbyggere er nødt til å finansiere skattesvake kommuner med 30 millioner kroner hvert år. Jeg synes det skal være statens oppgave å sørge for å finansiere skattesvake kommuner, ikke Austevoll sine innbyggere, med 60 øre per krona mer enn landsgjennomsnittet. Da blir det galt. Nå har jeg ikke mye tid igjen, så jeg skal reklamere litt for en resolusjon som ordførernettverket har levert inn til i morgen i forhold til kommuneøkonomi. Og da rekner jeg med at 3/4 av salen her er lokalpolitikere. Og er det noen av dere som har merket forskjell på tiden når Erna Solberg lagde budsjett og Kleppa lager budsjett? Er det forskjell i kommune-Norge når vi sitter og behandler budsjett? Nei, det er faktisk ikke da. Det er helt den samme hverdagen vi har nå som vi hadde under Erna Solberg. Eneste forskjell er at landet sine statsråder snakker som om at kommunene aldri har hatt mer penger og aldri har hatt det bedre. Men alle sine lokalpolitikere vet at hverdagen er akkurat den samme. Så nå har vi prøvd de rød-grønne, vi har prøvd Bondevik-partiene. Nå må det være Fremskrittspartiet sin tur for å sørge for en opprustning av kommunen i Norge, for det er viktig. Takk for meg.